Ja, god dag. Jeg er hjemme med sykt barn i dag, så da får dere greie dere selv. Men dere skal få litt beskjed om hva dere skal gjøre i dag allikevel. Det første jeg skal gjøre nå, er å lage et løsningsforslag på den teleoppgaven som dere allerede har gjort. Så kan dere bruke det til å gjøre ferdig den oppgaven der. Når dere er ferdig med det, så kan dere lese første del av kapittel 4, som er om matematiske operatorer. Og prøv dere litt på noen eksempler der. Og til slutt gjøre eksempelet på side 92, som er et terningkastprogram. Og da må dere bruke noe av dere har lært i første del av kapittel 4. Vi har jo jobba med et telleprogram. Hvor hvert tall skal representeres av én variabel. Jeg begynner med å opprette i, j og k av typen heltall, int, slik at dette kan være enere, tiere og hundrere når vi teller. Jeg setter også startverdiene til null på alle tre. Det kan være greit å være sikker på at vi har kontroll på hva startverdien er når vi begynner. For å løse denne oppgaven her, så må vi gjøre dette ved hjelp av løkker. Og vi må gjøre det med løkker i løkker. Jeg begynner med enerne, og da velger jeg at K skal være enere, J skal være tiere og I skal være hundrere. Helt til å begynne med så lager vi en løkke som skal telle fra 0 til 9, og så skal den stoppe. For å få til dette så bruker vi en løkketype som heter while. Da skriver vi while, og inni parentesen så skriver vi kravet til løkka. Altså det er en slags if-test. Og så lenge k er mindre enn 10, da skal det som er mellom snirkelparentesene utføres. Og det vi skal gjøre er å skrive ut verdien av i, j og k. Det skal skje for hvert tall vi teller. Så da skriver vi i, som er hundrerne, er lik pluss i. Og så skriver vi hva J er. J er lik, og så verdien av J. Og til slutt verdien av K. Det som er inni anførselstegnet her, vil komme som tekst. Og det siste her vil komme som tallet, da. Slik. Så da skriver vi ut verdien av det. Avslutter med semikolon. Og første gang så er den jo 0. Så skriver vi K pluss pluss, fordi vi nå ønsker å legge til 1 på K. Vi kan godt teste programmet med en gang, så ser vi at det fungerer. Og da ser vi at I er 0, J er 0, K er 0 på første linje. Og så teller den fortløpende oppover til 9. Og så stopper den der. Da er vi ferdig med enerne. Og fordelen med løkker er at den kan kjøre samme kode om og om igjen. Så når vi skal telle, så gjentar vi den samme koden mange ganger. Det som skjer når K blir 10, er at den hopper ut av løkka. Vi skal nå lage en ny løkke på utsida her sånn. Da kan vi godt lage et innrykk her for å skille løkkene fra hverandre. Så da skriver vi en ny while-løkke. Og tierne skal jo også telle på samme måte som enerne opp til og med 9. Så lenge j er mindre enn 10, da skal det som er mellom disse to snirkelparentesene her kjøres.
Når den hopper ut av den første vailøkka, så er det viktig at vi nullstiller telleren, enertelleren. Så da setter vi H er lik 0. Det vi må så gjøre er å øke tierne med 1. Når vi er ferdig med enerne, når vi teller til 9, så nullstiller vi enerne tilbake til 0. Så øker vi 1 på tierne. Og slik fortsetter det. Så nå vil vi ha et program som teller fra 0 til 99. Vi prøver og ser om det fungerer. Da ser vi her, den teller seg 80, 90 og opp til 99, så stopper det. For å få den til å telle til 999, så gjentar vi prosedyren. Jeg velger også her å ta et innrykk for å skille de tre løkkene fra hverandre. Og skriver nå den siste vailøkka, og prinsippet her er nå helt likt, men vi jobber nå med 100-plassen. Og lager en ny snirkelparentes der, og en ny snirkelparentes helt til slutt. Og det vi må gjøre da, når den hopper ut av tierløkka, er på samme måte å sette K til 0. Nå må vi også sette J til 0, og så må vi legge til 1 på 100-plassen. Da kan vi kjøre programmet, og ser nå at det blir en veldig lang tallrekke her, så vi tar bare de siste. Her går vi da fra 898, 899 til 900. Så går vi helt opp da. Da ser vi at programmet vårt teller. Teknikken vi har brukt her kalles løkke i løkke. Og et veldig kort program som det her gjør at vi nå gjentar denne koden her 999 ganger. Så vailøkker er en veldig effektiv måte å gjenbruke kode som brukes om igjen mange ganger. Det var en liten nøtteoppgave på slutten, og det var å få dette her til å telle i andre tallsystemer. Måten vi gjør det på er ganske enkelt, ved å opprette en ny variabel som jeg kaller for tallbase. Fordi når man bruker forskjellige tallsystemer, så kalles det ofte for basetallet. Så vi teller vanligvis med grunntall 10, eller base 10. Og da kan vi la dette være et deltall. Så kan vi bruke variabelen her med å tallbase 10, som er det vanlige tiltalssystemet. Og så bare bytter vi ut i testen her med variabelen vår. Slik. Tallbase. Så kan vi kjøre programmet bare for å dobbeltsjekke at det fungerer på samme måte som det gjorde i stad. Da ser vi at det gjør det teller til 999. Så kommer det morsomme. Nå kan vi forandre basen til for eksempel det oktale tallsystem som har grunntall 8. Da vil vi se noe interessant. Da har vi det høyeste tallet er 777. Hvis vi går tilbake til begynnelsen, så ser vi at vi teller oss opp til 7. Så nullstiller 7-eren, og så får vi da 1 0. 1 0 i det oktale tallsystem er da 8 i det desimale tallsystem. Da har vi en veldig enkel måte. Hvis vi skal telle binært, så er det totalssystemet. Kjører vi den her, og da har vi, vips, en binærteller. 0 0 0, 0 0 1, 0 1 0, og så videre. Her ser vi at tallrekken, man slipper veldig kort opp for tall, fort opp for tall i det binære tallsystemet. Men prinsippet er at et veldig kompakt program kan egentlig gjøre ganske morsomme ting. Ta tren litt på det her. Les begynnelsen av kapittel 4 om talloperatorer. Det er kommandoer eller funksjoner som kan gjøre matematiske beregninger. Og så
lager dere terningkastprogrammet, eksempelet, på side 92. Viktig at dere bruker tiden fornuftig. Selv om ikke jeg er der, så er det viktig at dere trener på programmering. Våren kommer fort, og prøv å ha disiplin, selv om det er fredag. Så ønsker jeg dere lykke til, og riktig god helg.